60 da når jeg bruker musa da. Hvis du står opp på den der platten der. Så det bygger, skal, det bygger for meg. Skal jeg reparere nå? Ja. Du kan ikke dette ned et hull midt i konserten. Jeg kan det, men det er jo ikke noe bra. Du må ikke gjøre som Justin Bieber. Og så mye... Det er veldig spennende å nå endelig være her på YouTube. Jeg trodde egentlig jeg skulle ha en sånn der drakt, at jeg kunne styrt avataren med min egen kropp. For da kunne du overført movesa dine. Da hadde det blitt rått. Da hadde movesa vært rett. Mm. Men så du har ikke noe personlig Minecraft-erfaring? Jo, jeg sitter nå og øvd her på et siderom. Du har sittet og øvd det? Jeg har blitt ganske rå. Alle sammen sa at han duden her, han er natural. Han har potensiale. Ja, ikke bare potensiale, men mange sa at han er den beste jeg har sett i Minecraft. Vi ditter okay. Han for oss. Ja, men da okay. Sier vi det sånn at nå er jeg klar til å telle ned. Så da teller jeg ned fra 72. Fra 72. Men jeg hopper over alle tallene bortsett fra 3, 2 og 1. Ja. Ellers blir det kanskje lang tid. Så da blir det 3, 2, 1. Det burde være opplagt for alle og enhver at Bodø ikke er en egnet plass for fast bebyggelse, og at en by på dette stedet aldri vil ha livets rett. Men dere jævla brysomme stabeisravn og nordlendinger vil jo aldri lytte til fornuft, men klamrer dere fast mot alle fag. Har du noen idé om hvor mye av mine skattepenger som forsvinner i dette bunnløse sluket? Nå har vi ikke lenger råd til eldre senter, sykehus og kulturtilbud på Østlandet mer. Alt kastes bort på Bredollen, brukelig noe bosetting i nord. Flytt bordet. Kort
men veldig rå konsert. Ja. Det der blir jo kjempebra! Takk for det. Du skal synge en sang til? Vi skal holde oss i Nordland. Vi skal holde oss i Nordland? Ok. Dette er en annen, den er også en sang om infrastruktur i Nordland, som da en kjepphest for meg. Jeg har en sang som da laget til denne øygruppen Træna, som også i Nordland, hvor de har den vakre Træna-festivalen. Ja, ok. Som ligger, dette ligger veldig langt til havs. Langt til havs, ja. Det var en flere timers båttur å komme seg ut hit, og i litt ruskete vær. Man kunne bli litt sånn uggen i magen. Litt uggen i magen? Ble du uggen i magen? Jeg ble faktisk litt sånn små uggen. Ordentlig uggis. Og da lagde jeg den utrolig vakre sangen, som da tenkte at kunne løse et problem med bygg bru til Træna. Bygg bru til Træna. Ja. Så det er jo også, det er jo en låt. Men så denne sangen her, den skrev du på båten sjøsyk? Den skrev jeg nok etter å ha kommet i land, tenker jeg. Mm. Nå får jeg et ønske om at du teller ned til neste låt. Er du klar for konsert? Vet du hva, jeg er ikke spesielt klar, men vi teller ned, og så ser vi hvordan det går. Ja, det tar jeg som et ja. Da gjør vi det som vi pleier, at jeg teller ned fra 411, men at vi da bare tar med de tre siste tallene. Så, høres bra ut. Ja. Ja. 3, 2, 1. Festival i et distrikt som først og fremst er befolket av kval. Ja, det er et mareritt å lage god logistikk der det hverken går jernbane, buss eller trikk. Ja, Træna har store problemer, men jeg tror Mykje kan ordnes med satsning på bedre infrastruktur. Det dreier seg jo tross alt kun om å krysse 4 mil med åpent vann. Dette må vi da klare, vi bor jo i verdens rikeste land. Så
For en låt!